but the... But yeah, yeah, yeah. Give me a hug, but... It's good to see you, eh? And now I'm back home, huh? What is the fun? Harry! I'm here, but yeah. Hey! What's that? Hey! Oh, hey! Jeg er det hjertet i Hedje, og jeg er professor og løyer av Heser Landsvarsen affærene, og jeg er mot tøyme. Jeg er det Sari Dale, og jeg er sjukkerøkta frøyng. Så jeg har alt under kontroll i Heser Landsvarsen, og når jeg forsker eller når jeg så, er alt under kontroll. Jeg er en brekkende, størskast med av Heser Landsvarsen. Jeg er Bjersta Ubbø, og jeg er bærer i Heser Landsvarsen affærene, så jeg bærer alle maten og alle tingene i Heser Tassen. Professor, hva er det vi skulle? Ja, hva er det? Vi skal få papur fra bøttene. Her stender hva jeg skal. Åh! Her! Kan du ikke snill? Det er alt det ut. Skrenja. Åh, nøy. Hva? Nøy. Kan du? Kan du? Vi skulle gi henne krossfjall. Krossfjall! Hva? Det er så sterske, det klarer vi alt. Nøy, krossfjall. Det er så strevet, det er så bratt og kaldt. Jeg skal bære alt! Jeg svøyer meg bare hokse om det. Ja, bød. Kommer vi åkken av rannsøkner for nu kommende høste klokken fem. Høsteien klokken fem. Klokken fem? Oi, tve, tre, fyr, fem. Ja, fem. Du ser det gode som, og hvor fjell som bærer.